Det begynner å stige bra nå. Ja, vannet det stiger, og det stiger faretroende mye, synes jeg. Så jeg er nok bekymret for at vi faktisk kan få vann inn i kjelleretasjen på hotellet etter kort. Du ser vannet er hugget på utsida av flomvollen når den er på innsida, så det er bekymringsfullt det vi ser nå. Ja, det har vært litt debatt om diskusjonen tallet, 3,5, 2,5 og 1, holdt jeg på å si. Hva er tallet? Nei, siste prognose fra NVE nå er 357,5, det vil si ca. 2,5 meter opp fra høyeste regulerte vannstand. Grovt tippet fra min side er en liten meter høyere enn det vi ser ute her nå. Og det kan komme en meter til? Ja. Pumpene går allerede inne i hotellet her, ser vi. Er det noen andre steder du vet det er noe vann som trenger inn i hus? Ja, jeg vet det er flere bygninger bortover i sentrum her som får vann inn i kjelderatten sine når fjorden blir så stor, og ikke minst når Neselva er så stor, så blir trykket i grunnen så stort, og så pipler det inn i kjelderatten rundt omkring. Så dette er nok et, kall det et litt kjent fenomen, det når det er mye vann og flom. Så det er ikke noe nytt det, for å si det slik. Så det er mange pumper som går nå, ja.